Velkommen. Vi skal nå oppsummere litt av det vi har lært. Vi skal se på hvordan vi kan regne ut sannsynligheten for en hendelse i en uniform sannsynlighetsmodell. Og med uniform sannsynlighetsmodell så husker vi at det betyr at sannsynligheten for hvert enkelt utfall er like stor. Så her ser vi for denne terningen så er sannsynligheten for alle utfallene akkurat like stor. Det er like stor sjans for å få en firer som å få en sekser. Og så vi på at vi kunne definere oss en hendelse. Så nå lager jeg meg hendelsen A. Den kan være å kaste terningen slik at resultatet er et partall. Og måten vi regnet ut det på, det var også å se på sannsynlighetene der hvor utfallet er et partall, og så la vi de sammen med addisjonssetningen. Og det gjorde vi på den måten ved at vi skriver P for probability, sannsynligheten for utfallet A, den var jo da sannsynligheten for utfall terningkast 2, pluss sannsynligheten for utfall terningkast 4, og sannsynligheten for utfall terningkast 6. Da har vi dekka alle partallene, og det er jo da en sjettedel pluss en sjettedel pluss en sjettedel. Og hvis vi slår sammen det, så er det 3 sjettedeler. Vi har 3 sjettedeler pluss det sammen. Og det er da, hvis vi forenkler, 1/2. Hvis vi skal lage en litt mer enkel formel for dette, så kan vi se litt på hva vi har gjort. Jo, det vi gjør er jo også å se på de utfallene som er partall. Og da sier vi at de er gunstige. Så for oss så er dette gunstige utfall. Det er det vi ønsker. Og da ser vi at vi har 3 utfall som er gunstige for oss. Og vi ser også at når vi legger sammen alle delsannsynlighetene, så får vi da 3. Det er sånn. Og så kan vi se hvor mange mulige utfall er det vi har da. Og det er jo hele utfallsrommet egentlig. Altså, når vi kaster en terning, så kan den jo havne på alle verdiene fra 1 til 6. Så vi har 6 mulige utfall, men bare 3 av de er gunstige. Og vi så også når vi regnet ut, så finner vi igjen det tallet her. Og det gjør at vi kan lage en litt sånn enklere formel, som er litt enkel å huske. Så når vi skal i en uniform sannsynlighetsmodell, skal finne ut sannsynlighet for en hendelse, så trenger vi bare å ta de utfallene som er gunstige for oss, antallet utfall som er gunstig, og dele på antall muligheter vi har. Da har vi en sånn veldig grei og enkel formel for dette, og vi ser at det stemmer, så hvis jeg bruker den nye formelen jeg har lært, så ser vi at sannsynligheten for hendelsen A, som er altså å kaste partall, ser vi at hva er det som er gunstig med meg? Jo, det er 3 utfall som er gunstige, men det er 6 mulige utfall. Det er jo da også 1/2 hvis vi da forenkler.